Tenkte jeg skulle snakke litt om følelser, for og hva er det vi vil i livet vårt, sant? Jo, vi vil ha kjærlighet. Alle vil ha kjærlighet. Og så, men altså kjærligheten, da må vi virkelig jobbe for det. Altså vi man har aldri hørt om noen late personer som kommer til himmelen. Mennesker er ikke ment til å være late. Altså, vi er ment til å være full i liv. Vi er ment til å være, altså, vi er ikke ment til å bli gammel heller. Vi er ment til å være ung. Sant? Vi er ment til å ha en livskraft som gjør oss til supermennesker, faktisk. Og vi må tørre å finne frem barn i oss selv. Så vi må tørre å vise følelser, og vi må tørre å innrømme våre feil. Så hvis ikke du har hjerte til å innrømmer at du har tatt feil, da står du fast også. Men vet, folk forstår ikke dette med demoner, altså demoner, hvordan det kan gjøre at folk henger fast. Og hva er det en jente vil ha, hva er det kvinner vil ha i dag? Jo, de vil ha en mann som kan vise følelser, gråte og le og alle disse tingene med, altså gjøre det. De vil ha en partner, sant? Altså, de vil ha en partner som er med på. Altså, folk må være samstemte, sant? Det nytter ikke å ha en person som sitter fast i 3D, og så en person som har lyst på 5D, sant? Så da vil de på en måte dra hverandre rett ned i. Og for at det er dette som har med å legge fra deg det du har av 3D, sant? Ja, det er masse mennesker som vil dø. Og det er masse, så du får ikke med deg opp i 5D, sant? Altså når du skal opp i den vibrasjonen som jeg står i, så får ikke du med deg noe av det du har rundt deg. Altså av folk og venner. Ikke med deg noen ting. Helt alene i dette her. Altså, du må lære deg at du er alene i denne verden. Du må lære deg å ta kontroll over deg selv og ditt eget liv, og ikke se på andre rundt deg. Du skal se opp til deg selv som en gud. Ta ansvar for alt du har gjort i dette livet. Innrøm at du har tatt feil, sant? Når du tar ansvar for de tingene der, og begynner å jobbe med kjærligheten, sånn, for i dette gamet her, så skal du komme så langt at du ikke lenger skal avgi følelser til det reptile nettverk, sant? For det er det vi gjør når vi er negative, så avgir vi makten vår, sant? Det er det vi gjør. Vi avgir kraft til Satan hver gang vi går inn i en negativ diskusjon, altså inn i en krangel eller noe sånt negativt, så avgir vi kraft til Satan selv, sant? Altså vi inviterer inn demonisk adferd. Og ingen vil ha det, sant? Altså, negativ adferd, hvor stammer det fra? Ikke fra Gud. Vi er ment å leve i lykke, sant? Lykke og kjærlighet. Og når du er på det planet som jeg valg, da finnes det ikke sykdom, det finnes ikke død, det finnes ikke ingenting sånn. Og du må lære å stå i den energien en stund, som om at landet vårt er okkupert. Vi må ta tilbake kontroll over vårt eget land. Altså, vi har masse å rydde opp i. Altså, hele samfunnet skal nullstilles.
hele samfunnet skal nullstilles. Og jeg har fått jobben. Og jeg innser at grunnen til at jeg har fått jobben, jo, fordi at jeg er så snill. Jeg har evnen til å gi. For at du må vise deg verdig for Gud, deg selv. Så må du vise deg verdig å holde en sånn plass, sånn som jeg gjør. Sant? Og for, skal du vise deg verdig, ja, det må du gjøre med livet som innsats. Altså, jeg har veldig, veldig mange ganger gått ut og satset livet mitt, rett og slett, for jeg innser at hvis ikke jeg skal gjøre det, så må jeg jo, så lenge så gjør det, sant? For det er bare slik samfunnet funker, at hvis ikke noen tør å stå frem og ta ansvar, så lenge så gjør det, sant? Altså, det er så mye sånn, hva skal vi kalle det, pussighet, feighet, kyllingfakteri, altså, vi er jo ment å være patrioter i vårt eget land, altså, vi er jo ment å skal beskytte vårt eget land. Trump sa jo også at, hva er det med disse politikerne som kommer fra utlandet og velger seg inn i et, altså, hva er det med utenlandske politikere som kommer hit og liksom, har de tenkt å forandre systemet til islam, hvis du skjønner det, sant? Altså, flere og flere stiller seg de samme spørsmålene. Hva er det som skjer i verden? Hvorfor kan politikerne bare slippe inn hele verden? Ja, politikere, de bryr seg null niks om folket, sant? Altså, her snakker vi om et land, et regime som har drevet med sånn imperialism, sant? Altså, det med koloniseringer og underlegger seg andre ting. Andre land, mennesker, kjøper seg opp makt her og der. Fordi at Norge er et rikt land, sant? Men innbyggerne ser jo ingenting av rikdommen. Det vil si oss som kriger mot staten, sant? For det staten har gjort, og folk kommer til å bli så fløve. Staten har jo rett kidnappet hele folket og gjort det til slaver. På den mest bestialske måten som finnes. Altså, det går ikke an å være mer ondskapsfull enn dette her som skjer. For sannheten er hevdig, altså du skal forstå sannheten, du skal vite alle disse tingene som er ved, og så skal, du samtidig være så rolig og avbalansert at det ikke er å avgi en følelse til Satan. Ja. Du skal ikke avgi en følelse til mørket. Det er du som er skaperen, ja. Så du har å skape deg noe positivt, ikke negativt. Skaper du negativt, ja, da går du til satanisme, skaper noe positivt, vel, da går du mot lyset. Ja. Og jeg har måter å speede dette opp på, da. Sånn som for eksempel urter er helt ekstremt bra til å få gang i cellene og kommunisere med cellene. Nå må du rense i det. Ondskapen stikker så dypt at til og med celler våre har vært angrepet. Så, altså, kroppen vår, altså, jeg har funnet ut på min vei da, at sykdommen er ingenting som heter, det er en industri, det er en business, og legene vet ikke bedre selv. De vet ikke bedre selv, rett og slett. De har mangelfullt utviklede sjelsevner, sant? De er mangelfullt utviklede sjelsevner, i tillegg til at de er besatt av en dæmon, sant? Eller flere, eller sånn, du vet. For de folka der, så handler det om kontroll over andre mennesker. Og hvis du kan gå hen og bruke vold eller et eller annet med andre mennesker, så kan man da underlegge seg andre.
Så spørsmålet, har du tenkt å underlegge deg andre med vold, eller med frykten om at de kan få juling, hvis du skjønner, eller med kjærlighet, sant? For til syvende og sist, så er det kjærligheten som vinner over alt. Kjærligheten som står igjen, liksom. Sannheten som står igjen. Så når særlig dine i kroppen kommer til sannhet, så slutter du å eldes. Du slutter å bli gammel. Det er jo det folk må innse, at det er det mest fantastiske i denne verden som kan skje, at vi kan slutte å eldes. Jeg tenker må jo være bedre det, sånn. Så det er ikke vits å dø. Du trenger ikke å dø. Vi kan leve så lenge vi bare orker i de kroppene her. Altså, så lenge vi gir kroppen det kroppen trenger, sånn, så går det bare en vei. Altså, her får du sånn energi at du kan ikke forestille det. Hvordan kan du forestille seg? I den prosessen så vil du lære å gi blaffen i alt som har med mat å gjøre, for at du vil gå over på å drikke, rett og slett, for at du sparer så mye, altså til og med tanntråk slipper du, fordi at du spiser ikke lenger, sant? Det er bare, tenk deg da, å slippe om å handle inn alle mulige ting og tann. Kom, altså, finner meg kjæreste, så skal du si at nei, spiser ikke, sant? Trenger ikke. Trenger ikke måtte rydde og styre oss til alle, sant? Og så kan jeg lage de best mulige tingene som helbreder kroppen hennes. På en måte som plutselig har gjort litt ting å ta med kroppen min, så gjør at altså, kroppen er jo vårt instrument. Altså tempelet vårt. Og dette med evig liv, det er veldig mange som går og snakker om at for eksempel sånn som hvis jeg sier at jeg er våken 22 timer i døgnet, da. Åh, det må være så kjedelig, åh, det må være så tungt og være så mye sånn, og det er ikke slik det funker da, for det, når du er på mitt plan, sånn, så nyter du hvert eneste sekund du har, sånn. Det er sånn nytelse i hvert eneste sekund som er, at du... Tiden er også en illusjon, det må du vite. Det er masse du må vite. Og du må leve dit, du må leve det. Altså, du må være der. Altså, du må være på det planet som jeg er på, så til slutt. Og da må du være villig til å offre livet ditt, for Gud. Det er der du får kraft, altså. Det er der du liksom pusher dæmonen ut. Og så si til deg selv at jeg er Gud. Du vil føle motstand på innsiden, ja. Du vil føle motstand fra andre rundt deg. Som vil mene at, nei da, du er ikke noe Gud eller gudinne, sant? Det vil andre kunne si til deg. Men så er trikset å være sterk og si til deg selv at, jo da, det er jeg. Ja. Jeg har gjort det. Jeg har oppnådd det. Altså, jeg har oppnådd den høyeste vibrasjonen på planeten, altså. Og det er bare noen år siden jeg tenkte at nei, det har aldri gått an, det går ikke an, det går ikke an, sånn. Men jeg har lært meg ingenting, og det er det at alt er mulig. Så jo mer du jobber med å ekspandere, og jeg vet også en annen ting, og det er det at jenter, de liker langt hår. De liker å ha noe, de liker å ha en flette, da. Ja, for, du kan tenke deg, hva en jente ønsker seg? Jo, i bunn og grunn det samme som deg. Sånn at når det kommer til dette med tid, evig liv, da har du rikelig med tid til å lære deg tantra på å lære å bli kjent med din partner, sant? Altså, tantra handler jo om intimitet, ærlighet, vise følelser og
kommer i en spesiell posisjon, så kan du meditere for eksempel. Så det som har sex og meditere samtidig. Det er liksom, altså man snakker sånn om celleorgasmer, orgasmer i cellekroppen. Altså, det er så magisk. Ting som vi ofte bare har hørt om. Uten å forstå at, wow, dette her kan jo alle gjøre. Ja? Og har du sett disse mannfolkene som, som bare gjør sånne ting med hendene, og så ser du ikke en folk bare ligger der. Jeg har ikke kunnet det, sånn. Altså, jeg er bare sånn, jeg har lyst til å lære alt, jeg har lyst til å lære alt. Jeg elsker å lære. Sånn. Og jeg vet at han kommer til å se på meg snart. Det vil jeg si. Jeg elsker den. Du vet. Vi fikk slettet minnet når vi kom hit. Nå må vi bare finne minnet tilbake, sånn. Og det skal jeg hjelpe dem med. Åh, jeg har så mye gøy å fortelle, at... Men, da skal vi leve evige liv, og da kan vi... Har vi evigheten på, oss til å... Bare ha det gøy. Altså... Gud sørger for oss, sant? Altså universet. Altså, hva er Gud? Jo, det er jo galaksens sol, sant? Sola, lyset. Hvis du skal tenke sånn, altså, det er jo en... Altså, forestill deg, det er som å ligge inne i magen på en mor, på en måte. Altså, du må forstå at hele skapelsen. Altså, du må ta med deg hele skapelsen inn i dette her. Når du driver og visualiserer og andre ting, så må du ha med deg hele universet. Skal du ta rette avgjørelsene, sant? Skal du ta de galaktiske avgjørelsene, sant? Skal du ha de universelle avgjørelsene, da? At det er universelle regler som du må forholde deg til, sant? Kosmiske lover. Og når du lærer deg disse lovene, så, og lever etter de lovene, så får du en sånn vanvittig kraft. Og at du klarer å være takknemlig for alt, også det negative, får du enda større kraft. For alle hører om at det er så mye ondskap ute i verden, men det er veldig få som er villige til å gjøre noe med seg selv. Vet, de må starte å meditere, og du må gå inn i deg selv og finne frem vondskapen og på en måte ta det opp med deg selv. Få det frem i lyset. Frem traumene dine. Gjør opp alt du kommer på. Altså, få opp alt det negative og gjør det opp nå mens du er i livet. Fri deg fra karma mens du er i livet, sånn. Så... Så... Jeg ser bare frem til den dagen jeg får kontroll, og kan fortelle kjæresten min at jo, du er den du er. Nå har jeg fikset alt, nå kan vi leve evig med en stykke, altså. Nesten det. Jeg har gjort noe som ingen andre i verden har gjort før, nei. Så folk kommer til å få sånn bakoversveis, at de vil ikke fatte og begripe noe som helst, altså jeg sier her tilbake i meg, Jesus Kristus, som folk overkaller, sant, altså en historie som er bygd opp på en løgn som jeg ikke helt har satt sammen med, for at du kommer ikke til lyset før du har opplevd mørket, sant. Og det er det som på en måte ikke henger sammen med det som jeg leser i Bibelen, for man blir ikke født på en måte inn i dette her, sånn som Bibelen forteller, altså med at
han skulle ha visst det fra fødsel og... At han har følt noe, ja, men at han visste det er en annen sak. For at det er nemlig sånn at når vi kommer til livet, så får vi slettet hukommelsen vår, sant? Vi må finne ut av tingene i oss selv, ja, sant? Altså, vi må vekke det i oss selv, ja. Altså, sånn er det i hvert liv, sant? Så blir du, får du slettet minnet, og så blir du, må du finne tilbake til sannheten av deg selv, ja. Du må bare stole på at du finner den. Det er det som er så magisk, for at du selv har satt opp alle sperringene, sant? For at når du skal finne tilbake til sannheten, så må du rett og slett bare gå i deg selv. Det er der han ligger. Sånn, jeg har en del sånne løsninger som gjør at folk kan... Og ikke bare det, følelsen av verdighet, den kommer når du, la oss si, redder livet på noen folk. Og vanskelig å redde livet på folk i dag, for at forgiftningen er så vanvittig svær. Sånn. Så, å få folk til å bli 100% frisk er veldig, veldig vanskelig. Så, og folk er så opptatt av at de skal ha dokumentasjon, og hvis du har gjort det, ja, da hadde jo det kommet på TV, sier de. Men det er ikke slik det virker. Jeg har hjulpet tusenvis av mennesker. Men du ser ikke noe TV for det, sant? Altså, det er bare slik myndighetene er anlagt, at myndighetene, de har tenkt å drepe folk. Jeg har tenkt å gi dem livet tilbake, sånn. Så myndighetene har sin... De har jobbet effektivt i 35 år med å stoppe meg fra det. Cannabis bryter mind-control, sant? Ta et kjapt, ta en sånn kjapt test. Sånn. Siden jeg satt nå her akkurat nå, så ser jeg at pipen min den står her da. Ja, det er så mye jeg skulle ønske kunne gjort, men altså... Jeg tror jeg skal ta så stoppe denne sendingen her før de blokkerer meg, ja. Men, hei så lenge. Og til min elskede gudinne. God morgen. Du vet. Jeg er kjærlig, sant? Og det er du også.